Da ser vi her alle disse store kubbene, eller av de stokkene som har kløyft opp. Og det er blitt svære kubber. Nå tar vi dem over i vevmaskinen, og så gjør vi dette om og kløyver det til helt vanlig fin fyringsved. Dette er bærekraftig produksjon, og utnytter de stokkene som ellers kanskje bare ville bli gravt ned, og får de over til vanlig ved.